Kapittel 1. Dette er Herrens ord som kom til Mika fra Moreshet, i de dager da Jotam, Akas og Hiskia var konger i Juda. Dette er hva han så om Samaria og Jerusalem. Hør alle dere folk! Lytt du jord og alt som følger den. Herren Gud skal være vitne mot dere, Herren fra sitt hellige tempel. For se, Herren kommer ut fra sitt sted. Han kommer ned og stiger fram på jordens høyder. Fjellene smelter under ham, og dalene kløyves som voks for ilden, lik vann som strømmer ned over et stup. Alt dette skjer på grunn av Jakobs overtredelse og syndene til Israels hus. Hva er Jakobs overtredelse? Er det ikke Samaria? Og hva er offerhaugene til Juda? Er de ikke Jerusalem? Derfor skal jeg gjøre Samaria til en ruinhaug på marken, til steder der en kan plante vingårder. Jeg velter hennes steiner ned i dalen, og jeg avdekker hennes grunnvoller. Alle hennes utskårne billedstøtter skal slås i stykker, og hele hennes horelønn skal brennes på ilden. Alle hennes avguder skal jeg ødelegge, for hun samlet dem som horelønn, og de skal igjen bli til horelønn. Derfor vil jeg klage og jamre. Jeg vil gå barføtt og naken. Jeg vil løfte klageskrik som sjakalen og klynke som strutsene. For hennes sår kan ikke leges. For det har kommet til Juda, det har nådd til mitt folks port til Jerusalem. Fortell det ikke i Gat. Dere skal slett ikke gråte. Velt dere i støv i Betleafra. Gå av sted med skam over din nakenhet, du som bor i Shafir. Den som bor i Saanan går ikke ut. Bet-Ha-Esel sørger. Grunnen den står på er tatt bort fra dere. For den som bor i Marot pines av lengsel etter å få det gode, men det onde kom ned fra Herren, helt til Jerusalems port. Du som bor i Lakish, spenn hingstene for vognen. Hun var jo begynnelsen til synd for Sions datter, for Israels overtredelser ble funnet i deg. Derfor skal du gi avskjedsgaver til Moreshet Gat. Akibs hus skal vise seg bedragersk for kongen i Israel. Jeg vil ennå føre en arving til deg, du som bor i Maresha. Israels herlighet skal komme til Adullam. Gjør deg skallet, snau deg helt på grunn av dine barn som du har den lyst i. Gjør deg skallet som en ørn, for de skal føres bort fra deg.